Her, ja. Samme, så det kjempe rett. Et arbeidende styre, kan du si. Arbeidende styre. Det viktig. Og i dag har vi, nå skal jeg fortelle, vi har fem rett. Vi har først bresaola-ruller med, hva skal jeg si, balsamico-marinert småløk. Og så har vi en her borte. Her er det en vichyssoise, en potet og koser seg. Den må være sånn, ja. Og så skal vi ha svinefilet. Med rotgrønnsaker. Og Birgitte, dette er helt feil. Er det feil? Potetene skal ikke oppi sammen med de. Og det er ikke så veldig farlig, for det kan du ta ut igjen. Men er det passe størrelse? De sa omtrent samme. Eivind skal lage soppstuving. Soppstuving. Mm. Så han har hakket løk og skjærer sopp. Og så har vi litt persille, og så har vi fløte, ja. Vi er litt forskjellige. Er det det kameraet du bruker når du laster ut fløte? Ja. Er det, ja. Takk. Lars har poteter, og så skal vi ha ovnsbakte rotgrønnsaker. Og så skal vi ha poteter i terninger i ovn, og så skal vi ha svinefilet, ja. Og så, hva annet skal vi lage? Jo, vi skal ha noe ost. En osterett skal vi ha. Og så skal vi ha fruktsalat. Så det er litt der borte. Ser du, det er litt der borte. Det er litt der borte. Vi tar det litt der. Ja. Vi skal lage bresaola-ruller. Da er det altså litt parmesan som vi river. Og så har vi bresaolaen der. Så legger vi har lagt litt rucola, det ser du ikke, men den er oppi der, i kaldt vann. Så skal vi kjøre den i sentrifugen snart, sånn at den blir kvitt vannet sitt, og så skal vi lage ruller. Og så har vi litt sitron som også skal få være med. Så det tar litt tid enda, så vi må vente litt. Skal stoppe da? Ja. Du lager mat hjemme også? Ja, ja, det er litt sånn farlig. Og det er ikke bra. Du gjør ikke det så mye altså? Nei, jeg er ikke... Du er ikke der? Nei, jeg er ikke det, altså. Jeg er glad i å hete. Det er ikke jeg heller. Ja. Min kone, hun ønsker ikke at jeg skal være der heller, så det er helt greit. Det er så håpløst, det som er resultatet jeg har med å gjøre. Jeg er ikke noe god på det her, altså. Men sånn konkret oppgave kan jeg gjerne gjøre. Skrelle fort, ikke sant? Og løk kan jeg prøve. Ja. Og det gjør jeg etter fattig evne. Og her går jeg torket rundt og vet egentlig ikke hva som skal få satt oss i sving. Allerede så har Lars Lars og Olav har hoppet av. Ja. Nei, da kan vi få mer jobb, sier jeg. Første potet. Ja, hva som skal skje nå? Da kan noen begynne med potetoppdraget. Han er klar for å ta imot ferdigslinga rucola. Så da vi gjør slik. Vi legger litt rucola på hver rull. Hva dere tror om det? Det er bra. Og så tar vi litt grann parmigiano. Sånn. Og så tar jeg en liten kryst av sitron. Og så ruller vi. Skal vi se om vi klarer å få det da. Han helser meg fra Moss. Jeg egner meg best i den helseområden. Å stå og se på og kommentere. Ja. Sånn. Hva dere tror? Det kommer litt en stilt øverst her ute her. Ja, det er fint at det stikker litt ut. Det er ikke det bra? Det ser bra ut. Sånn. Det der er veldig bra. De kvalifiserte kommentarene der kom fra Lars. Helstrøm, alias. Nå skal vi lage balsamico-løk, og Eivind har jo gjort en stor jobb. Så nå tar vi og varmer litt olivenolje i panna, og så kjører vi alle løkene oppi. Da har vi småløken i panna, og den skal stå og kose seg en stund, og så skal den få følge av litt balsamico. Da har vi fått litt fred på løken, sånn at vi rører litt rundt, den skal bli litt gyllen. Og når den har blitt gyllen, så heller vi opp i en god dose med en billig balsamico. En balsamico som ikke er farlig med. Skal vi fylle den eller fylle den? Nei, da har løken fått fin gyllen farge, og vi kjører på med balsamico. En billig variant.
Det bør ikke være dyr. Den skal koke inn og nærmest bli litt sånn sirupsaktig. Så la det stå og koke, og spruter det for mye, så kan man ha noe over. Når løken ser slik ut, så kjører vi den inn i ovnen på 200 grader i 15 minutter. Det til bords, denne gangen er det med film. Og den er gøy rullet. Og vi serverer bresaola-ruller, tørka oksekjøtt, med parmesan, rucola, sitron, og med, det er en balsamico-marinert bakt løk, og så er det altså 25 års lagret balsamico oppå. Og vi serverer med en, vi filmer den, en spansk cava. Så det blir muserende til forretten. Har dere fått en fransk potet- og purreløksuppe som heter, ja, den heter gjerne vichyssoise med rista skinke. Rista, rista sånn da? Nei, eller vært i ovnen og blitt rista. Og så har dere fått en Sauvignon Blanc-vin fra New Zealand som heter Wicker's Choice. Den var utrolig. Den er veldig god. Så det er et lite alt her. Så vi får tro at dette kan leves med. Nå er det også soppstuing. Og det er hvitløks og rosmarin poteter, ovnsbakte. Og det er ovnsbakte rotgrønnsaker i honning, smørvampa purre. Så er det en svinefilet med rosmarin og hvitløk og honning og smør. Som har vært både i panna og ovnen. Og så har vi en barbera d'alba. Etter mannen på polets anbefaling. Yeah. Nå skal dere høre. Dette her er... Det er en gård. Og så er det... Fiken. Og det er... Rista pinnekjerner. Og så er det... Ann-Katrin, kan du si hva som er i den lille kompotten med vanilje og... Den er lenge siden jeg har egentlig. Men du husker ikke hva det er i den? Det er vanilje, og så er det vel... Jeg må kjenne på den. Ja, vi må smake først. Og så er det noen valnøtter med honning. Ja, så er det gorgonzolaen da, som skulle ha vært både en vanlig en og en pikante, men det er bare en vanlig en. Bare? Ja, det er kun en vanlig en. Det blir ikke to oster. Så er det en sånn der som Katrin skulle snakket om. Jeg har jammen glemt vinen. Det er en Amarone. Villalta, den er veldig god. Vi har i hvert fall drukket den før og syntes den var god. 2006. Det er, ja, hva skal man si det? Himmelsk fruktsalat. Himmelsk lapskaus. Det er fruktsalat på fri fantasi. Med en liten sukkerlake som Ole Herman har kokt. Å ja, det er år. Og så er det en veldig god vanilje som snart kommer. Har du hatt det nå? Og så... Ser dere at vi har klart å skaffe en Saracco, en Moscato d'Asti, som en liten italiensk artig sak. Så snart kommer risen også. Og kaffen kommer etterpå. Beklager det, men sånn er det her i italienske... Vi tar ett tog i vi.